Hei dere, da er det en liten løpetur som står for tur, så det blir gøy. Jeg tror det blir hardt. Jeg har ikke løpt på noen dager nå, men satser på at det går bra. Så stay tuned, så kan det bli great, great. Ja, da hadde jeg løpt en liten oppvarming før jeg begynte med litt forskjellige trappøvelser. Litt løping, med litt raskt tempo. Og så gikk jeg over i litt spennstopp. Det ser jo ut som jeg ikke har så god kontroll, men det har jeg heller ikke. Så det er jo bare å gjøre det bedre enn det jeg gjør. Går man litt på det trinnet der også. Kommer ned igjen, det er greit å ikke ta for lange pauser. Jeg kjørte 5 ganger opp og ned her. Jeg kjører også et beins hopp. Øver litt på spensten. Litt yngre. Litt dårligere balanse der. Men jeg kan da kjøre så mange ganger dere egentlig. Jeg følte meg ikke så fresh i dag, så da tok jeg det litt grann pent. Da hadde jeg løpt i en halvtime cirka. Hørt litt hopping i trapper. Det var ganske tungt. Så er det på en halvtime til løping. Og så er det kanskje litt styrke. Litt tøftepark. For litt forhånda der, tenker jeg. Jeg har begynt med ny bakkeintervall her. Cirka 20 sekunder opp. Og litt lengre ned. Få igjen pulsen litt på vei ned, og så blir det å løpe oppover ned her cirka 5 ganger. Det var da løpeturen i dag. Håper du synes det var lett å se på. Og så ses vi kanskje i morgen. Ha det bra!